Ja, takk, president. Jeg merket meg representanten Kolbergs lytting til representanten og parlamentarisk leder Nesvik. Men jeg lyttet også til Kolberg. Og jeg tror i den situasjonen vi er i nå, så registrerer jeg at det kan med fordel også representanter fra Kolbergs eget parti. Jeg har av og til behov for å forsvare kameraten min, og det skal jeg gjøre uansett partifarge. Men jeg må si at i denne alvorlige situasjonen som vi har nå, med regjeringens innsats på de områdene som nå er i ferd med å finne per nå en løsning, så tror jeg kanskje at både retorikken og politikken kan dempes til fordel for at vi gjør ting sammen. Jeg hører at noen er bekymret for at kommunene ikke får nok til å dekke sin helsetjeneste. Vel, vel, jeg ringte ordføreren i rådet og spurte, har du nok penger og nok helsearbeider til å dekke de tjenestene som du nå skal stille med på det store akuttmottaket som skal åpne til uken, 1000 stykker i alt? Jeg mangler ingenting, sa han. UDI har de fullmaktene som trengs, og jeg deltar i det arbeidet, fordi jeg klarer ikke å si at de 3-4 fastlegene vi har skal gjøre denne jobben. Det vi trenger er at vi har ledelsen på det, og at vi henter inn en rekke andre som kan bistå. Det er imponerende. Men det er ikke pengene som var mangelen. Ikke midlene. Det er det å skaffe alle disse som kan ta den ekstra innsatsen. Europarådsdelegasjonen var på CM Pilot. De skaper historie. Ikke alle partiene stilte i denne Europarådsdelegasjonen, men vi var flere partier som var der. Det var imponerende. Vi skriver historie i den forstand at det er politiet som leder forsvar. Kystvakten. Det er et eget mannskap på båten. De har den største likkapasiteten i området, sammen med 28 andre fartøy og andre typer helikopter i området, så utgjør Norge en formidabel innsats. Vi var der dagen etter at regjeringen hadde varslet at man skulle øke bevilgningen og det kunne fortsette. De var takknemlige, men det er vi som skal være takknemlige tilbake. Jeg startet dagen i går med å ha et møte på Galleriet 15. Jeg har av og til irritert meg over at ikke hekker og plener og det slike er like pent, sånn at det skinner av den kulturinstitusjonen. Jeg fant en ung mann fra Somalia som hadde arbeidspraksis, for jeg skrøt av arbeidet han gjorde, og han sa, dette er bare min praksis, jeg ønsker meg den faste jobben, den faste stillingen, og det er det som er mitt mål. Så har jeg lyst helt avslutningsvis å si at det er en rekke verbalforslag Høyre og Fremskrittspartiet ikke er med på i den proposisjonen. Og hvorfor det? Jo, fordi det er å slå inn åpne dører. Regjeringen har varslet seg tilleggsnummer, de kommer til å omtale det som er relokaliseringen av EUs oppdrag, og en rekke ting også innenfor Dublin. Takk.